Dette meget bra av Konsol. Asaien involveres igjen. Han humper og spretter litt nytt skudd, og den sitter fra Asaien! Konsol fortsetter å briljere ut på her, Gilbert Konsol. Legger den 45 mot Asaien, og da sitter nummer 4! Han bare tupper den I lengste etter å få lagt til rette.